frälsens ting som gjordes av evig hånd. Och kör med var evig. Låt alla våra fara de som går in. Ta hele meg! Da tar jeg deg bordet!
brødgjøre! Mitt øre har nemlig ikke drukket 100 ord fra dine lepper, men jeg drar kjensel på stedet. Jeg må ta Gud. Si! Alleluia! Ingen av delene hvis det blir deg, mor! Min Romeo! Elsker deg! Hei, du kommer! Thank you.